President, jeg lover å sette flere kommaer og punktum neste gang jeg lager en interpellasjon, for det var en forferdelig lang setning. Jeg har lyst til å starte med et viktig utgangspunkt, og det er at absolutt alle partier i denne salen ønsker fortgang i arbeidet med å få i stand flere soningsoverføringer. Statsråden har i 5 år lovet full trykk, og det har blitt noen flere, men i forhold til innsammensetningen så er det ikke mange. Men i forhold til ambisjonsnivå så bør nok både regjering og opposisjon gå noen runder med seg selv, både i forhold til oppnådde, ønskede og mulige resultater, og ta en runde i forhold til de rettslige begrensninger som tross alt foreligger for hva som er mulig å gjennomføre. Det er veldig gledelig med den nylig inngåtte bilaterale avtalen med Romania. Justiskomiteen møtte den rumenske statssekretæren som underskrev avtalen i Oslo da komiteen besøkte Bucuresti. Hennes klare meldinger til rumenske innsatte i norske fengsler, det må man si er bare å applaudere, at de hadde noe å vente på når de kom hjem, og holdningen til spørsmål den politiske åpenheten som komiteen opplevde fra rumensk ledelse i Justisdepartementet. Jeg vil imidlertid be statsråden på en mest mulig realistisk måte redegjøre for framdriften for ikrafttredelse på denne avtalen, og det konkrete ambisjonsnivået i forhold til avtalen, og hvilke andre kontakter med andre land hvor vi snart kan underskrive tilsvarende avtaler. Per i dag finnes det ikke egne regler for EU om soningsoverføring. Man følger altså sporet med overføring i forhold til overføringskonvensjonen eller via tilleggsprotokollen. I den første tilfellet så er det 27 land tilsluttet, i det andre er det 22, og Norge har i prinsippet de samme mulighetene til soningsoverføring som EU-landene. EUs rammebeslutning om soningsoverføring, den trer i kraft altså desember 2011. Og det interessante i denne er jo at det blir bortfall av kravet om at den domfelte og den domfeltes hjemland skal samtykke i fullbyrding av dommen i den domfeltes hjemland. Det er en forutsetning at den domfelte er fullbyrdingslandets borger, og at han eller hun også faktisk bor der. Bortfallet av krav om samtykke fra den domfelte og den domfeltes hjemland er i slike tilfeller uavhengig av om vedkommende på det aktuelle tidspunkt befinner seg i domslandet eller i fullbyrdingslandet. I statsbudsjettet så varsles det at man har til hensikt å søke en tilslutningsavtale med EU. Jeg ber statsråden om å redegjøre for framdriften i forhold til det, og Norges posisjon. Det vet vi for så vidt at man er positiv, men realismen i forhold til tilslutning til EUs rammebeslutning, hvilke signaler har statsråden fått så langt i forhold til det ønsket som norske myndigheter har? For Høyres del så kan jeg varsle at vi selvfølgelig på en måte vil ta det opp i alle de samarbeidsarenaene vi har med våre egne søsterpartier og andre innenfor EU-samarbeidet. Og det er en ambisjon som jeg regner med at statsråden vil bruke som nødvendig støtte for sitt arbeid, og bruker aktivt da vi har felles interesse uavhengig av partipolitisk ståsted i Norge. Det er en stigende andel av utenlandske statsborgere i norske fengsler. I 2004 så var 11,6% av alle nyinnsettelser utenlandske statsborgere. I 2009 så var tallet 23,4%. Det skaper selvfølgelig betydelige utfordringer på også kapasitet, men ikke minst press på ansatte i forhold til de faglige utfordringene som de møter hver eneste dag. Av nyinnsettelser i norske fengsler i 2009 så var det flest utenlandske statsborgere fra Polen, Litauen og Romania. Men så kommer en utfordring, fordi hvis man skal søke etter statistikk for hva det sitter inne for, så har vi greid bare å finne tilbake statistikk til 2006. Og det var da narkotikaforbrytelser, den lovbruddskategorien som flest utenlandske statsborgere satt i fengsel for. Det finnes altså veldig liten statistikk over type kriminalitet som utenlandske statsborgere sitter inne for, og det er en svakhet som ser ut til at vi deler med flere land, og jeg vil be statsråden gi en tilbakemelding på om han vil bidra til at vi får et bedre statistikkgrunnlag som også er lett tilgjengelig, fordi vi har fra Høyres side satt i gang utredningsseksjonen her på huset, og de greide altså ikke å finne statistikk som var nyere enn 2006. Og det er en viktig forutsetning for at vi kan diskutere denne type spørsmål og ha en relevant politisk diskusjon i forhold til hvilke tiltak vi skal sette inn. Ved siden av økt antall soningsoverføringer så har også statsråden varslet at regjeringen vil etablere egne fengsler eller avdelinger for utenlandske innsatte som ikke skal tilbakeføres i det norske samfunn. Da Høyre tok det opp tidligere år, så ble det skapt et inntrykk av at det var rett rundt hjørnet, og planene var klare.
I budsjettet så beskrivelsen av arbeidet litt mer udruelig. Der står det en vurdering, at man vil vurdere å etablere egne avdelinger og egne fengsler, men så vidt Høyre bekjent, så det altså ingenting kommet i gang, og vi ber en tilbakemelding på når vi kan forvente at det vil være etablert egne fengsler eller avdelinger for utenlandske innsatte. Vi har store utfordringer knyttet til import av utenlandske kriminelle. Det skaper store faglige utfordringer i forhold til soningsforhold og ikke minst sikkerhet for ansatte i kriminalomsorgen. Vi har nå sett at forekomsten av vold mot fengselsbetjenter synes å være økende, og Høyre mener at det problematisk at så vidt få av disse voldstilfellene faktisk anmeldes. For det bør være en felles policy i forhold til vold mot offentlig tjenestemann, enten han politi eller om han ansatt i kriminalomsorgen. I tillegg det kjent for statsråden de utfordringer man har i forhold til tolkeutgifter, og et spørsmål jo i hvilken grad norske fengsler virker preventivt i det hele tatt. For en forutsetning for at vi i hele tatt har fengsler vel at vi fortsatt enige om at fengselsstraff skal virke preventivt, men da det jo et moment for mennesker som kommer fra et helt annet land, hvor man vant til helt andre forhold, om våre fengselstilbud virker spesielt skremmende, avskrekkende og preventivt, sånn som vi forutsetter det skal gjøre i forhold til norske borgere. Hvilke konkrete planer har regjeringen for arbeidet med å øke soningsoverføringene, begrense antallet kriminelle som kommer inn til landet, og redusere antallet utenlandske kriminelle i norske fengsler?